Mitt navn er Eka Bauer. Jeg er lærer på Institutt for musikkvitenskap på universitetet. Og da underviser jeg på fag som heter satslære og hørelære. Innimellom har jeg også hatt et fag som heter improvisasjon og de teknikkene rundt det. Det er også noe som ligger i hjertet mitt nærmest med improvisasjon, være spontan i øyeblikket. Vi jobber med mange forskjellige ting. Høre enkle toner, høre akkorder, høre lyder, høre ting som ikke skal være da et opptak, at man også kan oppfatte det i tilfelle man skal bli produsent og kan reparere det som ikke hører til opptaket. Masse sånne ting som vi jobber med her. Jeg merker jo selv mye av det vi underviser, det har jeg bruk for til daglig som freelancer når jeg ikke jobber her. Jeg er egentlig trompetist, utøver det mest, også med sånne improviserende ensembles, men også med standard ensembles som er storband, orkester. Mange forskjellige situasjoner som man kan hoppe inn i med den improviserte musikken. Jeg ser meg selv utrolig heldig som får lov å stå der hver dag og undervise noe som de har så lyst til å vite om, og de brenner også for det. De har en utrolig tilbud som gir deg alle forutsetninger til å gå etter dine drømmer. Det er en fantastisk situasjon å være lærer.